Men jeg har jo tenkt å bo her i fremtiden. Blir det noen bra boligmuligheter for meg? Ja, det må vi prøve å få til. Nå jobbes det godt med planlegging, og fra 2014, våren 2014 så skal vi etter hvert begynne å votte hvor vi skal kunne si at vi skal bosette oss hen i kommunen. Jeg håper at du som kommer fra Singsås skal få en god mulighet til å bosette deg hvis du ønsker det, eller ellers i kommunen.